sterk mot syndona standa. Signa vår steg at bæra til seg, det gjør godt og kan menna, at du stalt og jo i neien nær, lad okkom føla og kjenna, lekk okkom gøsko i hjärsta og sa, lai okkom herre hver gødan ha, og her og jeg renna. Det din koma og løya så brått, lær okkom tøyman at nøyda, så at vi vinna vi vinner godt, skrue hit skuinande kvøyda, signa du dagen og nattena vi, over du alt og vi okkara liv, lät okkom trykta til løyda, signa du dagen og nattena vi, over du alt og vi okkara liv, lät okkom trykta til løyda. Vi får nu at synge i fela, lussa la vissa Jesus min, og hvis det mangler sanghefte, kom bare fram her, vi tar flere. Lussa la vissa, nummer 11. Og til sidst står omkvædet på dansk, så vi synger det på dansk sidste gang. Det står her.
Hjertelig velkomna utomøte Alla søker kvöld 2026. Begge tid som her i bøynen i hall, og tid som fylger vi strømmingsene. Lantjan ligger av ebenezer.fo. Til okken en stor glede i atter kvöld at være en pastor av Alla søkene, og kunne gjøre glede i bådskapen om Jesus og i året og i sanje. Ødlevit som personlig kjenner Jesus kunne og i takksomme synja og lova honom. Tog ikke vi eisen i kveld jeg sier at det kunne ødlom fra frels og hansara. Vi skulle bya sammen. Fæger, vi kommer framfyr til og i Jesu navn. Vi takkar for det. Jeg vil ha frels i okra landet til frukt samlast og kunngjøre frelsetøyna. Glede bådskapen om Jesus. Vi ber for alle noen som samlet i her i kveld. Vi ber at du skal virke vi tøyne hele i anda. Og gjør noen til som sunge og tale ver. Så de som ikke kjenner til, kunne komme og kjenne til i kveld. Sikna okken alt og i Jesu navn. Vi synes nå i fela nummer 2. Jeg glad Guds år sier mer. Jesus, vi elskar, du gledes det. Han elskar meg. Jesus, vi elskar, du gledes det. Jesus, han elskar meg.
vi får känna en kändan sang tja Chris Kristoffersen. Hvor just herre kvært hever gjørst at du sikna så mina frileis og sal. Ni leser hjelp meg nu Jesus. Du vet hvor det jeg vet at du vet ikke godt bor i meg. Så svarer det. Hvor just herre kvært hever gjørst at du sikna Jesus. Mina frileis og sal. Hvor just jeg som levde et liv, kjenns så lest bort fra der, utan mig utan mål. Hjelp meg nu, Jesus, du vet hvor det, du varst ikke godt bor i meg. Men du hever frels med vi viss ut av veide, og handle med trykten av der. Lai meg god, du må dinske nu, at du eia skal da, der rødt og tur, gje meg kraft, til å være en rødt, som kan tala om te, du som har gjør det løyt. Hjelp meg nu, Jesus, du vet hvor det, du varst ikke godt bor i meg. Men du hever frels med vi viss og ta veide, og handle med trykten av ter. Hjelp meg nu, Jesus, du vet hvor det, du varst ikke godt bor i meg. Men du hever frels med vi viss og ta veide, og handle med trykten av ter. Og handle med trykten av ter. Nå talar Össur Andreasen, Jesús Össur. Ja, god kveld. Jeremias, en av profeten i Gamla testamentet, han sier så leis, han elskar sitt folk, og han sier til deg, at tid måtte leita til ter gamle gøtene. Og han sier til at leite etter leienon til hitt gåa, og genge ter gøtene. Paulus, han hei et lyknande innskje, vi vujjande sønne landsmannen, og han sier til at hjertans innskje og bønmøyen for landsmannen at her skulle være frelste. Og det vi du samme innskje at vi kommet ut her i kveld, at prætike evangeliet om Jesus. Vi har et innskje om at Guds øtten måtte vokse mellom folkekakere, at det var en viring for ødlund tøy som høyre gode til, og i landet i akkara. Det er et innskje at ødlbøtt, og i fyrjon kom jo sundagsskola, at vi lærte til, lukka som vi lærer til å råkna og å skriva, at vi lærte til bibelsøvner, så at jeg kunne ikke støve til de andalige tingene, og så videre. Da jeg husker om akkurat land, så må jeg eisen si allikevel, at jeg er medtallige glæver for akkurat land, og jeg må si at middelen føringar da en stor viring for ødlund tøy andalige, og vi gå vi, om man kan si det så, kristendommen. Og Guds vil tala av møten og i utvarsby og så videre. Så det og meddelige nekk som vi har at være takksom for. Men då så vil jeg gjerne få lov til å komme vi en avværing i kveld. Og det en avværing som ikke bare fra mer, men som nekver av okra gamle prætikomannen, bibellæreren, teologen og øren nyrjøkken i Europa, har kommet vid jøkken eldnar som der har hukt fram etter. Jeg husker jo menn som
tyskaren Bonhoeffer, som ble driven av nazistene under øren verdensalderbardeia. Jeg husker om danskaren Søren Kierkegaard, Arvid Tozer, John Stott, predikemannen Spurgeon. Alle disse menn kommer vi hese i avværing som vi husker om i kveld. Og der skjøtte det av Imsan Hott, men det som der er stått om skjøtte i hette det, der er at jeg vågne jeg vil aldri komme at predika en kristendom utan Kristus. En utvattnet kristendom utan Kristus. Og ta i hugsi om dagligdagen, ta man kommer i prat vi folk, og vi tar som de kristne virene, det er goddommelige, godsett og så videre, så merker man viring mellom folk. Men tar man fer videre å ta seg om hva er det sentrale og i kristendommen, jo, det er selvvande Kristus, det er Jesus, og bådskapen om Golgata, om blå hansere som rann, om at vi er syndere, og vi har bruk for fyrtjøving, at prædika omvending, og at fylja Kristus. Og da man kommer inn at de tingene, da er det mengen at man føler det som om at folk sier, nei, stekka noe, ikke mer av hæsen. Jeg vil gjerne hava til mentonerlige, til virelige, men ta seg nå ikke fornekt om Jesus. Jeg hørte en affær en sjåmann inn i møtene her, ta seg om hvordan livet var ut i asjonen. Og han ta seg om hvordan det kunne være øtnarvever, og hvordan aldenar kunne bråta inn i vedetje her mennene ståen. Og så hetta at det er hent, mer enn så, at onker er færen for bor. Og så nevnte han det her, hvordan godt tar man er dotten for bor, at kunne finne hendrene av en tå enda, som hendan er. Hoksa der til, å være dotten for bor, og en skip i øtnarvekkere, og flåte ut i haven, og ha finne fæter i en enda. Hvordan godt det er at ha finne nega, at halte i som kan bjarga en. Og det er bådskapen om Jesus, hetta bådskapen, evangeliet taler om hetta, hvordan godt det er at eia et, man nevner om at det er så trygt og godt atjer som for innom forrentja som Jesus får, et band av halvtøy som er færre til Jesus. Men så sier det sin sjåmæren vujare, hoksa der til at flåt ut i haven og ha finne fædre en enda, og så at letja merke til at det er sin enden som man finne fædre i er leiser. Ein leiser end, hvor så rævlig det er å finne fædre i en leiser end. Og det er det som alle disse mennene som vi nevnte, avvære og prætika om. Lät dere aldri fære prætika en kristendom utan Kristus. Tog en kristendomer utan Kristus er som en leiser end. Han er ikke verder, og vi kunne blæka han fra. Men lät dere halde dere til evangeliet om Jesus Kristus. Og lät dere aldri skammast vi at høyra Jesus i tid. Lukas sier så her at Jesus sier han og skammas vi med, han skal menneska sånne eisne skammas vi, ta en dag kommer i dårdssynden. Og Paulus sier etter her, nei, jeg skammes ikke vi evangeliet, til det er kraftgods til frels. Og måtte det være så at du vender deg til Jesus, og verlig tro i han, kjent i han, og sikre der fire, at det er enden du finner fædre er bunden til Kristus. David sier etter, og i en av salmenen, han sier, rannsaka meg god,
rannsaka meg, og han sier, vita om vi av vannlokolei. Hef du nærkant du gjørst det, rannsaka dig sjálvan, rannsaka den kristendommen som du tror, det nega utvattna nega, eller det en kristendom som handlar om Kristus. Han sier, rannsaka meg, vita om vi av vannlokolei, og lei meg så hin evige veien. Måtte det ha vært tøyn loter og mun loter. Herren sikten til å gjøre det i Jesu navn. Amen. Vi synsja og i fela, her glaver er ferest av ungdomsens ved. Sangren er nummer 3 i heften. Nu talar Erla Beck Nolse, og det er enskom, ikke så vel, Erla. Godt kveld og god ålesøk alt sommer. I'm going to have this message in English, as there may be some tourists and others who don't understand Faroese. So let there be something for everyone. Right. I would like to start off by telling you that I'm a Christian. So being a Christian, what does that mean? Am I terribly good? Spoiler alert, no, I'm not. Not in the least. So do I go to church and don't get to have any fun? Well, there was a saying once that going to church doesn't make you a Christian any more than going to McDonald's makes you a hamburger. So that in itself is useless. However, what am I then? What is this Christian business? I believe that God in heaven, the creator of all things, sent his son down to earth to die for my sins on the cross. And I believe that he is my father who loves me very, very deeply. Now, the Bible is full of stories and imagery to show us and try and explain to us the love of God. My husband and I have lots of kids, and this is number 5 on the way. So one of the imageries that is quite expressive to me in a way is
the fatherly love that God has for his children. We love our children very much, very, very deeply. And in our house, we have lots of rules. There are plenty of things. If you ask my children, there are probably too many. And we're much too strict. My daughters are standing there. I think they're nodding. So what is the purpose of all these rules? Why would we have lots of rules in our house? Is it because we don't want our children to have any fun? Is it because we want to make their lives just a little bit miserable? I think sometimes they think so. However, that's not the case at all. I desperately want to help my children and to keep them safe from harm and from hurt and from pain and from heartbreak. In order to make that work, I've tried to set some rules in place to help them live their lives. There's a beautiful image in the Bible, in Isaiah 49, verse 15, where it says, "Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born?" And we think to ourselves, no, we don't. Us mothers, we don't forget our children. And he goes on to say, even if she were to forget, though she may forget, I will not forget you. So in this creation, we have this mother who can identify with this deep, deep love for her child. But even my love for my children is imperfect compared to the love that God in heaven has for me. My children don't always obey the rules I've set. Surprise, surprise. And they're also wired differently. For some of them, it's very easy to follow the rules that we've set, and for some, it's very, very difficult. So what do I do when my children don't obey? If they do something that I've told them not to do, or they don't do what I've told them to do, should I say, well, serves you right, you're no longer my child? No, of course not. They're my children. I love them very dearly. So I'll open my arms and I will heal their hurt. I'll put a Band-Aid on their knee after they've climbed the wall or the tree that I've told them not to climb in their Faroese outfits. So how much more can we rely on God's love for us and his faithfulness? In Isaiah 41, verse 10, it says, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." What a blessing. How amazing is that? So how can I be adopted into God's family? How can I be one of his children? God is offering you the gift of grace. That means that it's not something that you've earned yourself. It's not for being such a good person. It's for being his creation that he loves. Just as my children haven't asked to be my children, I still love them. And my arms are open. We have a free will. We can turn away from God, but he desperately wants us to turn to him. And one of the other men who was crucified next to Jesus asked him how he could, asked him to remember him when he got to heaven. And Jesus said that he would. Now, he didn't have the chance to go to church. He didn't have the chance to make amends for the terrible, terrible things he'd done. Or to do good things, or to do charity. The only way that he was able to get into heaven was to put his trust in the man who was hanging on the cross right next to him, saying, "Today you will be with me in heaven." Today, Jesus is inviting you to a friendship with him. Accept him. Thank him for paying the price for your sins. And live your life for him. That is the greatest thing that I can wish for you. This is what I pray for all of my children every single day. And this is my prayer for you as well.
I'm going to ask my eldest daughter to come and sing a song with me, and this one is going to be in English. And then afterwards, the remaining two daughters are going to come, and we're going to do a Faroese one as well. To sing for us now. When I fear my faith will fail, Christ will hold me fast. When the tempter would prevail, he will hold me fast. I could never keep my hold through life's fearful path, for my love is soft and cold. He must hold me fast. He will hold me fast. He will hold me fast. For my Savior loves me so. He will hold me fast. Those he saves are his delight. Christ will hold me fast. Precious in his holy sight, he will hold me fast. He'll not let my soul be lost. His promises shall last, bought by him at such a cost. He will hold me fast. He will hold me fast. He will hold me fast. For my Savior loves me so. He will hold me fast. For my life he bled and died. Christ will hold me fast. Justice has been satisfied. He will hold me fast. Raised with him to endless life, he will hold me fast till our faith is turned to sight. When he comes at last, he will hold me fast. He will hold me fast. For my Savior loves me so. He will hold me fast. He will hold me fast. He will hold me fast. For my Savior loves me so. He will hold me fast. Ja, nu får vi til å synge en sang av førskolen. Sigrid og Maiken og Maja kommer å hjelpe meg. Og han en ur bøkene, sangbøkene som heter «Kom som du erst nå til Jesus». Båskap Janne, han reisende til åkken føringer. Kom som du erst nå til Jesus. Kom som du erst nu til Jesus, så som i vantryck ver blind, blåe som brann ur hans sorrow, bjär
fralare sen. Lekte i frälsarans armar, kvill och tärfa vid hans bröst. Har som det stormar här ute, här är frifullt och ljust. Tojmar ner renna så kvidgir, kött hon färren toj. Kött ska toj luslampa slökna, ända toj glädje toj stroj. Lägg dig i frälsarans armar, kvill och tärfa vid hans bröst. Hör som det stormar här ute, här är frifullt och ljust. Kvui vill du långur ta trala, här har du vittlene lei. Veren bärs vuigur tut hjärsta, kvui söker herran tu ai. Lägg dig i frälsarans armar, kvui låt tärfa vid hans bröst. Hör som det stormar här ute, här är frifullt och ljust. Ta och hit skuinante postur, öppna stein där uppe här. Kvärt är du inte givet, äta för uppfiret här. Lägg dig i frälsarans armar, kvill och tärfa vid hans bröst. Hör som det stormar här ute, här är frifullt och ljust. Nu talar Valdemar Lutzen, så gör så väl Valdemar. Det är en stor glädje att kunna fortälja om det största som näkrat är hänt i min liv. Det är ta I mötte Jesus. Och det är det var väl en tjejträd vid 38 år sedan. Kom til å huske om et vers som Paulus er en av de største forkynnerne som nægret over verden. Han sier, «Du er skammest ikke ved evangeliet, til kraftgods til frelse for hver tusen tror.» Og det er dette som vi har kunngjørst I kveld, at det er frelsen. Jesus er her I kveld, han ønsker at frelse til. Långt fram I Rombraun og her stendt I 5. kapitlet. Rattvis gjørt rattvis av trygg, her var vi nå fri ved god. Og Paulus teker så spurningen opp. Hvordan skulle det nå kalla at han ikke kom til tryggva? Hvordan skulle det tryggva at han ikke var hørt om? Hvordan skulle det høyre åttan onker som predikar?
Till tog vi ödler så glad för att kunna fortälja om Jesu nöje i tjöknen sang och vittnesbord och i tjöknen år. Och det ständer här på hos man känner till trygg. Tog vi munnen jottar. Tog vi munnen jottar Jesus som Herre og trust i hjertet honom, at God reiste han opp fra henne og deg, så skal du være frelster. Tog vi hjertet honom tror ein til rattvise, vi munnen gjør ein til frelsom. Og her så ein oppskrift og i Salmon eisne, og her som David forteller her på en. Han sier så leis, jeg vågnet og vågnet av Herren, ta bøkte han seg til meg og hørte råp mot. Han dro meg opp til undergangsgrøvene, ur henne bortløse døyke, han sette født min av klett og gjør til sti mine først. Han leie og i munn min en nødjan sang, en lovsang til god akkara. Mange høyre til han, og øttast og seta lysina til Herren. For den 38 år så gjerne da kom edeltrygg. Og dette var en sånn glede. Jeg fortalte de som jeg kjente, og de som jeg kunne komme til å fortelle deg for om dette store som var hendt med, at Jesus sier frelst menn var kommet inn i mitt liv. Her var en unge med nede i arbeidsplassen, og han var så avhåver i å høre om Jesus. Før jeg fikk hette kaffe, i kjøkkenet av vikene at han og Eva kom til omvendelse, så sier han, Valdemar, kunne vi ikke strekke kaffe sammen? Fortell meg nå. Fortell meg om at han Jesus du har møtt. Og jeg fortalte honom, men jeg har ikke konfronteret vi at han skulle ta imot. Han måtte gjøre sitt liv til Jesus. Og frutja den rann opp, og han skulle til familjen reka seg. Og han fyrt ut ur forretningene, og jeg hei tala så tungt av hjertan og gjør meg at Johan måtte høre om Jesus. Teg imot Jesus, ikke bare høre, men teg imot honom. Og jeg ber seg, Jesus gjør meg en chans til at, og Johan venter vi, han er glemt, utlagsaksaner. Og sier vi, Johan, det var nekst folk inn i forretningene. Jeg sier vi, Johan, til noe øyla viktig, det skal ta seg om Arne tog først derfra. Så jeg sier, Johan, hev du tidlig mot Jesus? Johan sier, nei, jeg har ikke tidlig mot Jesus. Så vil du ta imot honom? Ja, det vil han. Og her, nere i forretningen, boer vi. Og Johan ber eisene, det er en attana, kom sorgarbøyene, Johan var dotten Åman, og hei bråte nakka, og var deir, for han inn i avleika. Gode viner, Jesus benkar av tøyna hjertans styr, han ønsker at frelsa til han. Han ønsker at du skal gjøre ditt liv til hans herre. Og det er et annet vers her som jeg kunne tenke meg å lyse. Eisne tikkun som var deg og synden tikkere. Fyrgav han. Og han er betalt for ødel misbrott okkara. Her stender i vers 14, han utstrykket i skuldarbrevet som var motor okkom. Og han nelte det til krossen. Det stender her på at han avvåpnet i tikkene og valgtene og gjør det til skammar for egen aldra. Ta og han av krossen og visste seg som sier herre i vitaimen. Så går vi viner, alt er betalt. Jeg var av vet til fortelping. Jeg hørte evangeliet. Jeg tog imot det. Jesus bjerget meg borster fra til ei. Og han ønsker å bjerge til eisene. Til en himmel. Han ønsker å være sammen her atler over.
Så gå viner, öppna dina hjärtans styr och säg Jesus, jag bjöd här in i mitt liv, du ska vara min Herre och min frälsare. Amen. Vi synger nu i fela, som ein føver goddomskjelda, djup og underfotledøyr. Han nummer 13 i heften. Ja, og han stenter øyne av imenskon malon, så vi fylltja hessen her, ta svengst og engst halvtid atreat, og førest. Nu talar Åtne Johansen ur Øyndarfyrir. Gjør så vel, Åtne. Ja. Vi har hørt evangeliet rettelig grått til kveld. Og det mer en forrett å stande her og kunne vittne til at i øyene frelsta sal. At det kom en dag over mine løyve, hver og Herren visste mer, at om jeg helt av fram og til løye Jack, så kom jeg færa fortaptor. Og tog den så stor og forrettor jeg kunne få løyve til å boa evangeliet. Vi leser Johannes 6 at Jesus sier, at Johannes sier om Jesus, hins sørsta, hins stora dagen i høgtøyene, stod Jesus og røpte, og nekar tister kom i han til moin og drekk. Han tror han med ur liv i hans skuld, som skriften har sagt,
renna strömmar av livande vattne. Och vad det för vatten och han bjöar? Jo, till det samma som profeten Jesaja säger i kapitel 5, tror här han säger, nu alltid du tysta, kom till vattnene, jag kom till Herren Jesus, och dräcke av livande vatten i hans herra. Gav och till som lustar här i kväll, hör vad han säger Isaias. Han säger om God, han säger att God säger, vänta till kontlomoin och vere frälst, adler ändar gärdarinnar. Då är det god och ongen annar. Och i nästa vers säger han, jag ser allvarsamma år, att för mer skall kvörst knä bodja sig, och för mer skall kvör tunka jotta troskap. Minst till att nöje Guds uppenbara alla människor till frälsning, som vi läser i Titusbrevet. Tøyner avgjøren om du vil takke emot det. Det var min avgjør øysene, den dagen jeg fikk etter tilbøye rett. Det var min egna avgjør, det var min vilje. Og til tøyne vilje, til som stender i kveld og løyer av. Til som avgjør tøyne avgjør lagno, om hun skal være hjemme dørtene til herren, eller hun skal være og i forteping av stenen. Salomon sier i årtøkken, han sier, menker vever, tidsjes manne bøynor, og så endi hans korsene løyer deians. Til nekver veier er løyven som kunne tidsjes og bøyner, men se og avleggans jøse, så kan det tidsjes som at her føra til skøyve løyene. Tøy måste gjøre opp ved til sjølvan, hvers du vil fylke herren etter, eller ikke. Heldur du det vera rattar løy, og hugsar kanskje ikke nek om kommande det så måste du minnas til hetta, at telja dejarna. At telja dejar okkara. Det områdende, tog vi suttja kvante, gos i bæge bøtten, ung, folke mandomsåren, og til gamle færa. Og profet, og pratikeren sier vi okkon, ger til røyar, og profeten Amos sier vi okkon ger til røyar at møta gode døgnom. Vi kunne tala, og vi kunne synja her, men det bæra god vi høyla i andasøgnom som kan sannføre det om synd, og om rattvise, og om døm. Pratikeren sier, hugsa om skapara tøyn av ungdomsdøvenen, åren hinner øndo det koma, og årene narska som du får å si om, de lyga man ikke. Og han helter fram i samme kapittel, hes i olva som år, han sier, enden av ødlån nu vi alltid hørster hetta, øytas god, og halt på hans aram, til et hvert menneske øyre gjerra. Sannløgjen her i kveld, at anten du frelstor, eller du fortaptor, til bæra til sjølv som vøyta. Det ingen gråsåna, du kanst ikke være midt i middelen. Anten du frelstor, eller du fortaptor. Du vet ivalest om god, og du har om han, med spurninger som til tøyne kveld kjenner du Herren Jesus personliga? Kjenner du han som du har hørt om så nekk om? Han tøyne vinner, og det han som har bjerget saltøyne? Ta du øyne hvert igjen. Vi leser Johannes 3,16 til kjente årene, til så elsker jeg god høymen, at han gav sånn sin øynbarna, for jeg kvart han, og jeg tror han skal ikke fortapes, men have av et liv. Og vi leser om brevnen, tog om til vi munnen og hjertar Jesus som Herre, og trost og hjertan noen, at god røst han opp fra henne og deg, og så skal det være frelstor. Tog kvart han og kattlar, kvart han i kattlar av Herren, skal være frelstor. Løyte til Herren med han å finne, kattla han til stund han nær. Tog gosse skulle vi slippe undan, om vi skøyde ikke om så stora frelsor. Nå er det leilige løtan, nå tog jeg venda vi og være frelstor.
kom til hans i kvöld og legg til i frelsarens armar. Det en sanker som kommer framfyr meg nå, som Johan akka sålesnar, alt dette vorste om min viner så vel, deien tar stendur vi li, øyna for lustraien kvetta han skal, kanst du ta dodja i fri. Og så sier nästa verset, spyr etter herran, spyr nu i det, lunche han bojande stå, blåe skal frelsa det, trygg to at det Jesus frelsande blå. Ja, sälor tat han som tar allt annars vann, kjente Jesus og tro vi av han. Må Herren sikna til å teka støv for hånden etter kveld. Amen. Nu hører vi Svein og prestgare synsja. Gjør så vel, Svein. Og Rekol, gjør så vel. Ja, her var det. Og i synsje så skal jeg spela fyrir deg og vittnesbord til Johnny Cash. Hette var jeg sned til løta til bibelversen gynnsje oppe sammen. Enda sangeren sunnsjon som jeg atle jeg synsja, så jeg får synsja han av enskon, han sunnsjon av føreskon framan undan. Så jeg halder her reie troer i ødlån her. Johnny, han vittna såleis, Arna sang, Sanjon var my Lord, og han møter av Billy Graham. Thank you very much. I've been so blessed in my life. I want to thank God for the salvation that we've got through accepting Jesus Christ our Lord. And I want to say publicly to you, the folks here gathered tonight, to the fans and to my friends in the music business, Jesus Christ is Lord in my life. Ja, det var flott. Ja. Ja, som ikke var snart etter det. Ja, ja. Et ord, passer og du vet ikke Why me Lord, what have I ever done to deserve when one of the pleasures I know? Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you, or the kindness you know? Lord, help me, Jesus, I wasted it, so help me, Jesus, I know what I am. But now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hand. Try me, Lord, if you think there's a way I can try to repay all I'm taking from you. Maybe, Lord, I can show someone else what I've been through myself on my way back to you. Lord, help me, Jesus, I wasted it, so help me, Jesus, I know what I am. But now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hand. Syns jag att vi ena för att kom. Oh Lord, help me, Jesus,
I'm wasted, it's so help me, Jesus. I know what I am, but now that I know that I needed you, so help me, Jesus. My soul's in your hand. Oh, Jesus, my soul's in your hand. Ja, god kvalitet. En av en det ont med å stande her og skulle bære en halsan til tikkere. Tøyen vi affæra, tøyen som åkner tilmålt, men fire kommer at det er tjene litt løte her til at bære en bådskap til tikkere. Det så det godt bor fram her i kveld. Og jeg husker jeg med det som Valdemar Lutzen nevnte, om at det kom en løt i hans løyve, hver og han tog en avgjør å velge Jesus, og jeg som vimmer ikke hånden løsene. Og det kanskje just det som min oppgave her i kveld. Det å kunne gjøre det aller sørste til at du velger Jesus som din frelsere. Røverne Krossenon, her skulle det ikke nok til, men det skulle det til at han kattleie av Jesus Kristus og sier, minst til min, da du kommer i ryddet høyne. Og dette det som hver ønsker skal gjøre, om man skal nå himmelen. Og i 1972, just i julemåned, da var jeg sore til møter som så oftene, og det var just det togene, da jeg råk og seien, jeg skulle røyta etter at jeg åtlene av seien, at jeg var, vi var sunnaleie øytene, og skulle om til Vukabyrges. Og vi var noen ung folk, her var en vappinger som William Johansen, og her var en ung kvinne ur Nordreble, eller Kvannasundet, som Margaret, og så var det en av Toften som Marit, og så var det en annen som Solmunde. Og vi fører om at Agrabyrges, akkurat da han kom til vi sier rettene. Jeg fører iver til seiamannen, eller løyere finnes ned, og spurte om vi kunne synge en sang. Jo, vi kunne slippe synge. Og vi sunker hennes sangen, øye hyra, øyn merkærer og om hans sikning tunga på og ber. Vi sunker sangen, og da sier øyn av tøym og vi med, så stod han av mannen som gav oss løyve til å synge sangen, og min gode hyran at det var tar i egen ånd. Det var så snart at 17 kom jeg kjenne den mannen, han sumpingen, han kalltes for Johan Johansen. Og jeg kom en gang godt til honom, og jeg kom øysene til her sikna av stund, at jeg kunne sitte sammen ved honom, han gjørtes blinder, pura starblinder. Men jeg fikk tåsa vi han om den gode hyran, tåsa vi han om Jesus, og her er bunchene som vi saut og bager, her ber en bøn sammen ved honom, og han gav sitt liv iver til frelseren. Her som avren, som har givet og løyve til å synge og sangen av retten enda ned reien. Victor Danielsen kom til Havnar som unge dronker av gang av lærerskolen. Han kom i nei av sinne synd og søkte i Herren. Og han platt å komme og møte i Møgniashusen som var den nere som bor i bruker nå til sånne funter.
Og her kom han til møte, og han løyta etter å finne fri for sina sal, og vita at han kvulte av herren hins gaua hira. Og han var så vøgnbråten av at han ikke kunne teka under ved taimon, som ta bør evangeliet fram, og som kunne vittne om Jesus. Men det kom en med hon til hjelper, og en danskare som var sjømannsskola-lærare, og prædika evangeliet, og en kallet det for Ryvang Jensen. Han kom og hjelpa Victor Danielsen, og han sier vi igjen, to verer øyne for glæver, og han kunne kvila og Jesus har fullgjort av verset, og Victor Danielsen just med som omsetter Jesu bok, Bibelna, til det føreska malet. Så områdende det at vi å være og vi mennesker og kunne hjelpe mennesker til frelsen. Kære viner som i kveld, så ikke mange tryggvande, og kære tid, jeg vil si at vi ikke kom nå til færa, og til søgnast en av vin og halsan til alt tikkene som standa her, og som øya Jesus som tykker frelsere. Jeg er ferdig at si at vi ikke kom nå til færa heimater, til tykkere samkommer, til tykkere møynighet, her som det saunast. Herren var signe tykkene, Herren styrke tykkene ui, at bære henne gaua bådskapen om henne gaua hiran til okkara folk. Og let i okkon høyast vi saunast i imiskon samkommun. Let i okkon som elskar Jesus, elskar hver annan, og styrkja hver annan, og gleda hver annan, og fevna hver annan, og i karlaga Bibelen sier, av herson skal heimeren kjenna Gudsbøtt, at de elskar hver annan. Vi kunne ha imiska meningar om imisk ting, men vi samtidig hui at han som tror i Jesus er frelster, så vi Gudsbøtt, Herre var sikkert tikkum, og kom jo alle vel heima til alle gavum. Herre, takk at du vil sikna folk ut, sikna alt hunne kære som du øyer, og i Jesu landet, sikna folk okkara, høyr okkara bøn, Herre, og i Jesu navn. Amen. Vi får takka for i kveld, og vi bjør dere ødlån inn til en drekkavann og Ebenezer. Så gjør så vel. Kom inn. Takk for i kveld. And to them who don't understand Faroese, you are all welcome into Ebenezer to get a cup of coffee or tea. Heartily welcome.